heter Vera. Jeg er 17 år, og da jeg var 8 år, så fikk jeg beskjed om at jeg hadde akutt lymfatisk leukemi. Jeg tror ikke jeg forsto helt hva det var. Men foreldrene mine hadde fått beskjed om at det kunne enten være leukemi eller en verre blodsykdom. Så de tok flere prøver og fant ut at det var leukemi, og da var på en måte det en lettelse, da, for de har veldig bra medisiner på det. Da. Jeg var jo 8 år, så jeg tror jeg bare tenkte at jeg kommer til å miste hår. Og det var jo litt trist da, som en liten jente å bare miste alt håret, men hadde andre ting å tenke på. Jeg var jo mye med på forskjellig sport, både fotball, svømming, ski, orientering. Og syntes det var veldig gøy, så jeg måtte jo bare droppe ut av alt det. Og det var litt vanskelig for meg da. Og jeg hadde også sånn lavt immunforsvar og kunne bli lett syk, så da kunne jeg måtte være borte fra venner og sånt også da. Så man blir jo litt mer isolert, og man går jo glipp av mye. I 2,5 år så var det liksom inn og ut av sykehuset i perioder da. Det var jo perioder hvor jeg var mye hjemme, og så var det andre perioder hvor jeg var flere uker på sykehuset. Jeg hadde bursdag, husker jeg, og morgen til ærlig skulle jeg sende inn bildet til HA. Og så husker jeg at hun tok bildet av meg, men jeg så liksom syk ut på bildet da. Det neste jeg husker er at vi kom på sykehuset og tok røntgen av lungene mine. Og så kommer han legen som jeg hadde da. Han kommer skikkelig stressa inn på rommet mitt da, på sykehuset. Og det er ganske sjeldent at legene er så stressa, for de skal jo gjerne ikke være det. Og da kom han stressa inn og sa det at nå må dere bare pakke sammen tingene dere, fordi vi må få Vera til Oslo på Ullevål sykehus. Og bare få henne ut i helikopter og fly henne dit fortest mulig, fordi hun har masse slim i lungene. Og da husker jeg bare at pappa ble helt... Jeg har aldri sett pappa sånn, liksom. Han var helt stressa og kjemperedd. Og bare forta seg, og de forta og trillet meg ut i helikopteret, og så fløy vi til Oslo. Kjære Vera, nå er du blitt veldig syk i lungene dine, og du får hjelp til å puste av en slange i nesen. Som pustemaskin, så må man få medisiner som gjør at man sover, og det har du fått nå veldig ofte, for å se at pustemaskinen virker. Hele tiden er det sykepleiere hos deg, og ofte kommer leger og ser til deg. Mammaen og pappaen din er her hele tiden. De klapper og koser på deg og forteller deg oppmuntrende ord. De er selvfølgelig veldig lei seg fordi du har blitt så syk, Vera. Men de er tapre og støtter deg. Nå går jeg på skole på dramalinja, og jeg spiller piano, jeg trener. Jeg har diabetes, men det er noe en ting det, liksom. Det er flere som har verre bivirkninger. Jeg har lært hvor fint det egentlig er å kunne gå på skole. Hvor fint det er å ha bra helse. Og hvor viktig det er med fritidsaktiviteter. Og bare det at jeg tror den viktigste medisinen for meg var venner og familie. Fordi det var det som fikk meg til å kunne være så positiv gjennom hele den tiden. Og i ettertid.